Ja, nå skal vi opp i Akerhallen og hilse på gjengen på gatelaget. Så det blir kjekt å få hilse på dem, endelig. Jeg heter Thomas ved Midtet og er 26 år, kom fra Molde. Og nå skal jeg bli ny trener for gatelaget. Gleder meg veldig til det. Jeg har jobbet som lærer et par år, utdannet som det, og nå så blir det litt annerledes med litt trener for gatelaget og litt jobbe med samfunnsansvar da, i klubben. Så det blir veldig spennende. Thomas, velkommen. Tusen takk. Det er veldig kjekt å få inn, og Ian Garodna har vært med i prosessen, så vi er ganske sikre på at du er riktig mann. Stannet når vi får ny trener, så får vi bruke sånn at man går til kose her. Hver fredag, hver fredag. Hver fredag. Kom, fikk du ta på video? Det var tungt. Mye bra fotball og mye bra spill på laget vårt, så jeg tenker på begge lag. Første inntrykk av gjengen da? Det er veldig fin gjeng. Lett å prate med og se at de liker å spille fotball. Full trøkk og full innsats. Sats på at det blir samme videre. Vi var en fin gjeng som var her. Den vanlige gjengen, vil jeg si. De som bruker å være her. Og kjekt å få hilse på Thomas også, som kom innom. Det ble godt tatt imot, og jeg tror det var en spent gjeng også som fikk, var spent på hvem som kom inn og hvem som skal ta over. Og det er positivt. Jeg har vært med det litt i prosessen tidligere, og vi var ganske enstemmige om at han var en veldig god kandidat. Og jeg er helt sikker på at Thomas vil gjøre en glimrende jobb med det laget her, og også kunne føre videre. Opplegget fremover blir at jeg begynner jobben 1. mars og jobber som lærer frem til da, og så blir det fullt trøkk med trener for gatelaget og jobber som med samfunnsansvar da, i klubben. Det ser du frem til? Ja, det ser jeg frem til. Det blir spennende og en kjekk utfordring, tror jeg.